Og samfunnet i dag står jo overfor en rekke store problemstillinger som vi ikke har hatt før. Helse, sosiale ulikheter, klima og miljø, teknologien kan være med på å finne smarte løsninger på det meste. Det er jo data i alt vi holder på med, på alle områder til enhver tid, så å si, og i alle nivåer av samfunnet også. For eksempel kommunikasjon og transport, sosiale medier, måter å betale på. Ting går mye enklere når man bruker teknologien, og det er også derfor vi utvikler teknologien. At jeg startet på dataingeniørstudiet, det kommer vel av at jeg tenkte at dette er en blanding mellom matematikk og språk, og jeg har bestandig likt begge deler. Og derfor tenkte jeg at dataingeniørstudiet var perfekt for meg, da. Mange ser kanskje for seg at det å være dataingeniør betyr å sitte foran PC-en i mange timer og trykk, og det er jo ikke det som er realiteten. Dataingeniør samarbeider mye med andre. En dataingeniør møter kunder. En dataingeniør utvikler også teknologien. Så det å være dataingeniør, det er både artig og det er sosialt. Det eneste som begrenser en dataingeniør, det er kreativiteten. Ved å studere data, så kan du være med på å skape løsninger som da vil være med og bidra til å gjøre verden litt bedre. Teknologien skal være der for å dekke et behov og for å gjøre ting enklere og bedre for folk i samfunnet.